Hallo folkens, hjertelig velkommen til min kanal, og i dag har jeg tenkt å battle mot Volde. Yo, yo! Yay. Let's go! Jeg skal bruke et spawnedekk som jeg har nettopp utforsket i 10 minutter tid. Og hva har du tenkt å bruke? Jeg skal bruke ditt verste mareritt. Mitt verste mareritt, ja. Et rushdekk. Et rushdekk, ja. Så det vil si at spawnedekket ditt, det blir moro å slåss mot. Ja, det blir det. Ok, skal vi se hvordan dette går? Jeg er klar, vet du. Jeg også. Det er lenge siden vi setter opp telefonen sånn, da. Oi. Oi. Det går fint. Oi. Det går fint. Ok, vi får håpe det går bra. Alright. Får se hva du har. Skal vi se hva du... Så ikke du ser hva jeg har. Skal vi se hva du går her. Ok, jeg kjører på. Du kjører på med den, ja. Jeg kjører på med den. Den skal vi ta rett ut. Se hvordan Envo counter det, mens jeg tar meg en slurp med Sprite. Se her, det kommer til å gå så lett ned, vet du. Bare det gjør det, ja. Bare få den til å komme litt nærmere. Og der slipper jo dem, ja. Ha det bra. Se, nydelig. Det går ned, ja. Fy, altså. Det er lekkert. Se på det her, da. Ja, se på den her også. Litt sånn. Litt sånn. Å, det var fint, du. Ja, ja. Selvfølgelig. Så setter vi ut en liten drittunge. Nissehytte. En nissehytte av alle ting. Yes. Ja, jeg gleder meg til du skal fighte meg med dobbelt eliksir, siden det blir ganske interessant. Yes, da kommer du til å slite. Oi, sånn. Tror du det? Tror du virkelig det? Mhm. Tror du virkelig det, ass? Jeg ser du sliter av det. Altså, du brukte opp alle eliksirene. Nei, men altså, det her er meningen. Det her er meningen. Oi, det er såpass, ja. Wow. Ok, ok. Ok. Boom. Oi, shit, nå kommer Valde. Oi, oi, oi. Nå begynner jeg. Wow. Ok, vi må ikke få Valde til å få dette her, vet du. Dette er ikke bra. Det her kommer til å gå så smooth. Yes, jeg fikk redd av tårnet. Dette her går smooth, dette. Ja, yes. Så sjekker om vi får fått ned venstre tårnet til Valde. Oi, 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 det raser ned her nå. Oi, oi, oi. Boom. Nå har ikke Valde til å spille med. Bare vent til dobbel eliksir, bare vent. Bare vent. Bare vent. Vi får se da, vi får se da. Dobbel eliksir blir helt smooth, jeg lover. Yes. Dette går fint. Jeg ser det går ganske bra akkurat nå, så... Jeg trenger egentlig ikke gjøre det, jeg kan ikke bare legge telefonen min her, og så... Se, det går bra! Ja. Vent da, oi, kanskje jeg må ta opp telefonen igjen. Så er vi sånn her, setter du prinsen der, ja. Og så kan vi egentlig bare si ha det til vannet sitt hånd, eller ikke. Eller ikke. Eller kanskje. Eller kanskje. Eller ikke. Eller kanskje. Eller. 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 Ja. Du kan yes. Si ha det til mitt tårn. Ja. Men jeg er klar for å gjøre det igjen, for at nå drev jeg og drakk Sprite, og derfor det ikke funket. Så, hør hva det kom med unnskyldninger, hallo. Wow. Nei, se nå hvordan jeg skal ta deg nå. Skal du bruke samme kortstokk? Vi kjører samme kortstokk, er du med på det? Ja, ok. Ok, let's go. Skal jeg eller du i møte? Already done it. Alright. You ready for this? Yes. Er du ready for this? Er du bare Arena 3? Ja, jeg, vet du hva, jeg har deranket så mye det siste. Du må spille mer da. Skal vi se her da om... Ok, se her da. Så nå skal vi ta med Valde, vet du. Boom. Det er ikke noe problem. Det er ikke det, nei. Nei, ass. Se her nå. Og så sier vi bare der. Boom! Så går den ut. Ok, fantastisk, vet du. Ja, ja. Se nå, oi. Ok, der. Se her, ja. Wow. Vi kjører den her litt før, vi tror jeg. Kjører hva da? Hva er det du prøver på nå? Gjør sånn her, vi da. Og så sier vi ha det til den her. Og så tar oi, vi det tårnet. Oi, oi, oi. Ganske lett. Åh, oh, shit, Valde wrecker noe, ass. Det her var... Eller gjør han det? Eller wrecker han? Eller gjør jeg det? Det er spørsmålet. Kom igjen nå, det her går helt fint. Ja, ja. Altså, det som er greia, folkens, er at vi har alt under kontroll, men jeg tror ikke Envo skjønner det. Vi får se, da. Bare følg med, da. Ja, ja, ja. Altså, du kan... Du bye, bye. Holde på bye, bye. Ja, ja, bye, bye, bye. Nå er det hadde til ditt tårn der, ja. Og så går jeg på kongetårnet. Skal vi ta det? Se, nå begynner Valde å svette litt, at han nei, der sliter. Nei, nå har ikke han noe spawndekk lenger heller. Var ikke det? Nei, nå går det smooth, altså. Nå oi, oi, oi! Å nei, det var akkurat, ass! Akkurat er du klar for dette her? Jeg tror ikke du kommer til å tåle det jeg skal gjøre nå. Vi får se, da. Og så kan jeg egentlig bare slippe telefonen ned.
No hands og vant. No hands og vant. Wow! Se, nå er Valde skikkelig solgt det, liksom. Han tappte, og han har solgt det som faen. Er det ikke det? Jeg er ikke solgt det. Det er bare dårlig spill, er det da? Dårlig spill. Jeg tar meg noen Sprite, da. Det er bare dårlig spill. Nei. Ja, you're right. Ja. Ja. Jeg tror det er det for denne episoden, folkens. Hvis du likte denne episoden med Valde, så ta og trykk en tommel opp. Ta og legge en like. Gi han 350,000 likes. Yes, gjør det. Sjekk ut Valde sin kanal hvis ikke allerede har gjort det. Det tviler jeg på, men... Ja, ja. Men det er jo sikkert flere fra deg som ikke har sjekket ut min, siden jeg... Jeg er jo ikke verdens mest kjente person. Nei, det er du ikke. Jo, jeg er det da. Ok, men uansett, folkens, gå og sjekke ut NVXO hvis dere ikke har hørt det. Og meg hvis dere ikke har hørt det. Abonner på begge kanalene. Fuck you. Ha det. Oh! Det kan du ikke ta imot fra han, altså. Gå og kommentere en L på videoen hans. L? Hva, for loser? Eller hva? You lost the battle. Ja, men det er et dårlig spill. Det er det jeg sier. Ha det, folkens. Spillet er fucka. Ha det!